Ønsker dere alle velkommen til denne kvelden. Vi feirer 75 år Norges unge katolikker, som det heter i dag. Dere som har kommet har på en eller annen måte bidratt at det ble 75 år. Det feirer vi i dag. Vi takker for det. Men først og fremst begynner vi med å takke Gud som har ført oss til å gjøre dette og gi vårt bidrag, og som også kaller oss til tro, fellesskap og handling. Det som skal lede oss i arbeid med barn og unge i den katolske kirke i Norge. Og jeg takker biskopen at han er med oss i dag og feirer med oss og leder oss i denne festen. Hjertelig velkommen. Jeg vil si noen ord som ikke egentlig er egnet som bordtale, men kanskje bedre i dette rom. NUK har hatt tre navn i sin historie. Norsk Katolsk Ungdomsforbund ble dannet i pinsen 1947. Dere får sikkert mer historie, men da lærer dere den hvis dere hører den flere ganger. 50 personer var til stede, og det er noe uklart hvor representative disse var. Reportasjen i tidsskriftet Sankt Olav gir oss et innblikk i hvordan tingene ble gjort i en annen tid. Her var det opplesninger, solosang, og som reportasjen sier, dyktig pianospill. I tillegg var geistligheten rikt representert. Og det var selvfølgelig en særlig glede at hans høyverdighet biskopen, den gang Jakob Mangers, beæret generalforsamlingen med sitt nærvær. Det er tydelig at det som skjedde falt utover den synsrand overhyrdene i Trondheim og Tromsø hadde. Det var en tid da reisen fra Tromsø til Oslo tok 5 dager. Pastor Ivar Hansen Knudsen ble gitt oppdraget som midlertidig ungdomsprest og geistlig rådgiver. Selv gikk jeg glipp av en oppvekst i det som i min tid het UNKF. Som konvertitt i 1977 faller min tid i organisasjonen i dens første halvdel, altså i de første årene, eller halvparten av historien. Jeg var så aktiv jeg kunne da jeg konverterte, og var blant annet med iver og glød med på junior 1-leire flere somre. Jeg hadde ikke helt helse til det, men det gikk stort sett greit. Og når jeg treffer delegatene, deltakerne igjen fra den gang, så er de nå ledsaget av barn eller nevøer som skal konfirmeres. Det er kanskje ukjent for mange her at organisasjonen hadde en litt radikal periode, også når det gjaldt liturgi. En sidegren av det vi kaller NUK, som kaltes Ungdommens Caritas, fikk tillatelse av biskop Gran til å selge overflødig gammelt liturgisk utstyr, og der gikk romerske messehagler, sakramentsklokker, røkelseskar og korkåper ut for en billig penge. Og jeg har en følelse av at dagens seminarister og den yngre geistlighet sterkt beklager at noe sånt kan skje. På den andre siden så kan man jo supplere, og det skjer jo også. I 1980 hadde vi en liten krise som det ikke ble så veldig mye av. Statens ungdomsråd forlangte at vi organiserte oss på en annen måte enn tidligere, med et visst antall lokallag og et nederste medlemstall. Og det klarte vi med nød under ledelse av Pater Rory.
Alle ungdomsorganisasjoner har hatt sine opp- og nedturer, og NUK er ikke unntatt. Den som, fra mitt ståsted, det kan være urettferdig overfor andre, i en årrekke stabiliserte arbeidet og langsomt slet seg ut med det, var Pater Aurel. Han var den gang rett mann, med energi, kall og idealisme, da det trengtes som mest. Han sier selv at han kom til dekket bord da han ble ungdomsprest i 1977, men jeg vil tro dette er en overdreven ydmykhet. Jeg sier ikke det til forkleinelse for hans forgjengere og efterfølgere. Men på vegne av OKB gratulerer jeg dere med dette store jubileum. Jeg hilser alle nåværende og tidligere tillitsmenn og kvinner, ungdomsprester, andre aktive, som et tegn på at vi deler vår glede med dere, gir vi dere den kalk og paten som brukes i denne messen. Hva dere ellers har behov for, får vi forhandle om, og det kan jo gå godt. Og messen feirer jeg selvsagt i NUKs intensjon.